Kjære prester og ordensfolk, men fremfor alt, kjære Paul. Jeg tror det er riktig å si at din prestevielse er en kirkehistorisk begivenhet. Du er den første afrikaner som ble viet til katolsk prestetjeneste i Norge. Det er betimelig å nevne at Paul i sitt år som diakon hadde en egen evne til å se hva andre ikke rakk å gjøre, og så gjorde han det. De vet at du har et stort ansvar, for overfor Gud skal du ikke bare avlegge regnskap for deg selv, men også for den jord som blir deg betrodd. Jesus sa til sine disipler, «Dette er mitt bud, at dere skal elske hverandre, slik som jeg har elsket dere.» Jeg er overbevist om at du har valgt det evangelium vi nettopp har hørt, av minst to grunner. Den første er, det sier noe svært viktig og nødvendig om forholdet mellom Kristus og hans disipler. Du er en av dem han har valgt. Grunn nummer 2. Du besvarer hans kjærlighet ved å elske dem han elsker. Derfor har du kunnet og villet motta hans kall. Vet du om han er verdig? Efter å ha rådspurt det kristne folk, og efter at de som har hatt ansvar for ham, har sagt sin mening, bevittner jeg at han er funnet verdig. Kjære sønn, før du kan vise din prest, må du i folkets nærvær erklære at du er villig til å påta deg denne tjenesten. Vil du i trofast samarbeide med dine foresatte i disipelembet, forledet av den hellige ånd, oppfylle ditt prestelige kall ved å røkte Herrens år. Ja, det vil jeg. Vil du med verdighet og klokskap utøve ordets tjeneste ved å forkynne evangeliet og utlegge deg for Kristus? Ja, det vil jeg. Lover du meg og mine etterfølgere, rettmessige etterfølgere, laktelse og myndighet? Ja, det lover jeg. Min appell til deg er kort og fyndig. Lev ditt liv som prest, slik at andre unge menn som Gud kaller, blir i stand til å motta kall. Det er ikke noe som er mer oppmuntrende eller styrkende for disse enn et godt eksempel. At de ser en prest som er oppofrende og samtidig lykkelig i sitt